Hei og velkommen til en status for våre fond i april. Vi starter med å se på hvordan aksjefondene våre presterte. Etter solid økning i aksjemarkedene i første kvartal, så er bildet litt mer blandet i april. Men et lyspunkt er at Skagen Global presterte bedre enn sin referanseindeks. De øvrige aksjefondene ligger fortsatt litt bak sine indekser. Ser vi på bildet så langt i år, ser vi at aksjefondene har levert god absolutt avkastning, og Skagen Global og Skagen M2 er i nærheten av sine referanseindekser. Når det gjelder rentefondene i april, ser vi at det ble en vanskelig måned for obligasjonsfondet Skagen Tellus, men fondet presterte bedre enn sin referanseindeks. Og Skagen Kredit hadde en svært god måned og slo sin indeks med god margin. Rentefondene hittil i år har levert avkastning på linje med eller langt bedre enn indeks. Vi tar et raskt overblikk over de selskapene som har bidratt positivt og negativt til fondenes avkastning i april. For Skagen Global var China Unicom, Microsoft og Lundin Mining de beste bidragsyterne. Det kinesiske teleselskapet rapporterte resultater for 2014 som var i tråd med forventningene. På den negative siden finner vi blant annet bilprodusenten General Motors og Tyco International. Når det gjelder Skagen Contiki, var det halvstatlige energiselskapet Petrobras som presterte best i april. I tillegg kom den ungarske farmasiprodusenten Richter Gedeon høyt opp på lista. I den andre enden av skalaen finner vi indiske Mahindra og Mahindra, Samsung Electronics og Bharti Airtel. I mars så var det tre norske selskaper på tapersiden for Skagen Vekst, og litt morsomt er det at denne gangen befinner seg tre skandinaviske selskaper på vinnersiden, nemlig flyselskapet Norwegian, Wilhelm Wilhelmsen og Volvo. Nederst på lista finner vi Norsk Hydro, Continental og Samsung Electronics. Vi skal se nærmere på ett av selskapene som har vært med oss i flere år. Noen av de beste investeringene i Skagens historie har opprinnelse i Sør-Korea. Men historisk så har vekstmarkedsselskaper fått kritikk for å være lite aksjonærvennlige og betalt lite utbytte. Og dette gjaldt særlig Hyundai Motor i fjor. Men den koreanske bilprodusenten har nå tatt denne kritikken på alvor. Nylig ga bilgiganten beskjed om at de vil opprette en uavhengig komité i selskapets styre for å bedre minoritetsaksjonærenes rettigheter. Bedre selskapsstyring og økt innflytelse gjorde inntrykk på markedet, som sendte kursen på Hyundai oppover etter kunngjøringen. Og de som kjenner Skagen godt vet at Hyundai har vært i porteføljene til flere av våre aksjefond, og har vært blant de beste bidragsyterne over lange perioder. Det er altså en av verdens største bilprodusenter sammen med datterselskapet Kia. Skagen har realisert nær 1,4 milliarder kroner i gevinst i Hyundai siden vi startet å investere i selskapet. For å få en full oversikt over hvilke selskaper forvalterne har kjøpt og solgt i april, så anbefaler jeg at du tar en titt i statusrapportene til de enkelte fondene. Det var høydepunktene for april. Mot slutten av mai så lanserer vi et nytt aksjefond, Skagen Fokus. Og du finner masse interessant informasjon om hva slags fond dette er, og intervjuer med forvalterne på nettsidene våre. Takk for at du så på.